Tusen takk, president. Brønnøysundregistrene er i gang med å utvikle et nytt saksbehandlingssystem til erstatning for det som ble utviklet på 90-tallet. De to plattformene vil måtte driftes parallelt i flere år fremover. I tillegg så øker utgiftene til informasjonssikkerhet. Registrene er sentral for å oppnå forenkling for nærings- og foreningsliv gjennom digitalisering. Hvordan mener statsråden at Brønnøysundregistrene sin mulighet til å ta en offensiv rolle i arbeidet vil være med forslaget til driftsbudsjett for 2020? Statsråd Røe Isaksen. President, utviklingen av en ny registerplattform, som for øvrig har en øvre ramme på 1 milliard kroner, som denne regjeringen har gitt tillatelse til, er en stor og viktig satsing for Brønnøysundregistrene. Den nye plattformen vil forenkle og effektivisere måten Brønnøysundregistrene arbeider på, vil bidra til raskere, sikrere og mer brukerrettet saksbehandling. Når et register legges over på ny plattform, så må Brønnøysundregistrene, som spørsmålsstiller tar opp, i en overgangsperiode forvalte både gamle og nye løsninger, og det gir i en periode doble forvaltningskostnader. Stortinget er i budsjettfremlegget orientert om at Brønnøysundregistrenes arbeid med ny registerplattform er forsinket. Registrene skal i 2020 arbeide for økt produktivitet og fremdrift i registerplattformprosjektet. Jeg forventer ikke store kostnadsøkninger til dobbelt forvaltning før i 2021. Med utgangspunkt i prinsippet om realistisk budsjettering vil det derfor ikke være et vesentlig behov for en bevilgning til dette i 2020. Det er også viktig å påpeke at ny registerplattform vil gi interne økonomiske gevinster, altså når utviklingen er fullt gjennomført. Vi må se disse gevinstene også i sammenheng med de økte kostnadene. Gode systemer for informasjonssikkerhet er viktig for Brønnøysundregistrenes virksomhet og er et vesentlig hensyn å ta i utviklingen av den nye registerplattformen. Jeg oppfatter at registrene arbeider målrettet for å sikre gode systemer for informasjonssikkerhet i de ulike delene av sin virksomhet. President, regjeringen foreslår en driftsbevilgning til Brønnøysundregistrene på 348,3 millioner kroner for 2020. Det er en økning på 19,9 millioner fra opprinnelig forslag for 2019. Jeg mener at dette er en grei budsjettramme for Brønnøysundregistrene i det kommende året. President, det vil komme kostnadsøkninger hos registrene som følge av både økt husleie og økte forvaltningskostnader. De store kostnadsøkningene kommer ikke før i andre halvdel av 2021, og er derfor heller ikke et spørsmål for budsjettet i 2020. Regjeringen er opptatt av å sikre det gode miljøet i Brønnøysundregistrene, ikke minst fordi vi skal digitalisere mer. Det betyr også at summen av nye oppgaver, fornuftige krav til effektivisering og kostnadsøkninger ikke må føre til dramatiske endringer i organisasjonen, rett og slett gjøre dem i stand til å håndtere oppgavene sine. Sammen med Brønnøysundregistrene så skal departementet se på hvilke grep som kan gjøres for å rigge etaten for en ny digital hverdag, og for at etaten fremover skal kunne påta seg nye oppgaver og satsinger på dette feltet. Lyngedal. Takk. Regjeringen Stoltenberg besluttet at Statsbygg skulle bygge et nytt bygg til Brønnøysundregistrene i Brønnøysund. Den ble omgjort da regjeringen Solberg kom til i 2013, og i 2017 så besluttet man at det skulle bygges privat. Noe som gjør at man også har godkjent en husleieavtale som gir økte utgifter fra 2021, eller og med halvtårsvirkning i 2021 og fullt ut i 2022, som ministeren var inne på. Det skal være gitt en beskjed fra departementet om at økte husleieutgifter for 2021 på 40 millioner årlig på budsjettet vil måtte dekkes innenfor drifta, som i dag, som ministeren sier, er på 348 millioner. Er ministeren kjent med en sånn beskjed, og er det i departementet drøftet hva det kunne bety for næringslivet sitt tilbud ved Brønnøysundregisteret? Statsråd Røe Isaksen. President, det har hele tiden vært klart at en husleieøkning vil måtte dekkes innenfor rammen til Brønnøysundregistrene. Altså driften er litt upresis, men innenfor rammen til Brønnøysundregistrene. Men så er da neste spørsmål, hvordan er den rammen? Og det er der jeg sier at det er først og fremst et spørsmål for 2021-budsjettet. Og så er jeg opptatt av at samtidig som vi skal ha, det kommer vi fortsatt å ha, forventninger til det jeg vil si er fornuftig effektivisering, som også summen av for eksempel en husleieøkning, eventuelle dobbeltkostnader ved man utvikler BR-SYS
og samtidig som man kjører det gamle systemet parallelt, og andre krav og oppgaver som vi har lagt til etaten, fordi den er god, må være håndterbare. Men det er som sagt, president, et spørsmål ikke for 2020-budsjettet, til min vurdering, det er et spørsmål for 2021-budsjettet. Lyngedal? Ja, det støttes. Det blir viktig at 2021-budsjettet er riktig. President, saksbehandlingstiden ved Brønnøysundregister betyr mye for næringslivet sine utgifter. Det er gjort beregninger av at økt saksbehandlingstid på en dag vil øke utgiftene i næringslivet med 14 millioner. Og samtidig vil jo da, hvis man klarte å korte ned saksbehandlingstiden med en dag, så vil man tjene mer i samfunnet. Digitalisering gir besparelser for andre enn akkurat Brønnøysundregisteret, nemlig for næringslivet. Næringsministeren møter jo mange bedrifter. Har han møtt bekymringer for saksbehandlingstiden ved Brønnøysundregistrene i sine møter med næringslivet? Statsråd Røe Isaksen. President, jeg har ikke møtt det. Men jeg vet jo at de ansatte i Brønnøysundregistrene, som jo har tett kontakt med privat næringsliv, får akkurat den beskjeden at saksbehandlingstiden hos dem er viktig for privat næringsliv i Norge. Og det er jeg også opptatt av. Og det er derfor jeg sier, president, at rammen må gjøre at etaten er i stand til å håndtere de utfordringene man får. Samtidig så kommer denne regjeringen fortsatt til å ha krav til fornuftig effektivisering, blant annet ved ABE-reformen, men også ved at når man får et nytt digitalt saksbehandlingssystem fullt opp og gå og er ferdig med dobbeltkjøringen, så er det naturlig at det er effektiviseringsgevinster av det. Og så må man vurdere i kommende budsjetter hvor mye av det som skal være i rammen. Det er andre viktige oppgaver som de ressursene skal brukes på. Men det er som sagt, president, et spørsmål for 2021 og fremover, de budsjettene.